Hei, Løkke Linda her i vakre Tønsberg. Jeg har lyst til å invitere deg hit til Tønsberg på Mastermind-kurshelg. Hvis du er en av dem som har lyst til å få speed på ditt lykkeprosjekt, til å jobbe med din visjon, til å leve det gode liv, drømmelivet, til å våkne opp hver dag og kjenne at du er lykkelig, og du virkelig lever det livet som du har lyst til. Velkommen hit. Vi skal ha en hel helg fra fredag til søndag, hvor vi skal jobbe med dine utfordringer. Vi skal jobbe en til en. Vi skal jobbe med å gå fra stuck til unstuck. Vi skal legge en plan, vi skal endre din story, og vi skal finne ut hvordan vi virkelig kan ta action. Og ikke alene. Jeg har med meg Adrian Lund, som er aktuell nå på 71 grader nord. Han skal komme og snakke om hvordan du kan gå fra et negativt til et positivt tankesett og dele sin historie, som er helt fantastisk. Jeg har også med meg Benjamin Wangen. Han er personlig trener og refleksolog, og han skal virkelig hjelpe oss til å sette speed på det å ta vare på kroppen vår. Og det fantastiske med Benjamin også er at han har helheten. Det handler ikke om bare kropp, men helheten av et menneske. Fantastisk inspirerende. Det er bare å glede seg. Og vi skal ut og trene også, så det er så. Og som om ikke det er nok, så kommer Ann Peggy Nordberg, som blant annet er coach fra Hjerteakademiet. Jeg kunne snakket metervis om Ann Peggy, for en fantastisk dame hun er. Hun kommer for å bidra til hvordan vi kan stå i vår indre kraft, uansett hvordan stormer som raser. Men hun har så mye mer, så det er bare å sjekke ut Ann Peggy. Her skal vi ha en fantastisk hagefest på fredagen, så da kan du møte masse inspirerende mennesker som en ekstra bonus av Mastermind-helga. Det er bare å glede seg. Hjertelig velkommen!